Jeg heter Alexander Jensenius, og jeg førsteamanuensis her ved Institutt for musikkvitenskap, Universitetet i Oslo. Jeg jobber hovedsakelig med felt som vi kan kalle musikk og bevegelse. Og det to ting jeg jobber med her. Det ene musikkognisjon, altså hvordan vi oppfatter musikk. Og her bruker jeg kroppen som metode for å se hvordan musikken påvirker oss. Ved å se på hvordan vi beveger oss til musikk, og også hvordan dette da kan si noe om hvordan vi tenker om musikk inne i hodet vårt. Den andre tingen jeg jobber med, det fra et musikkteknologisk perspektiv, hvor jeg forsøker å se på hvordan vi kan lage ny musikk ved hjelp av kropp og bevegelse. Og her bygger jeg blant annet nye elektroniske instrumenter, og tester ut dem da i musikalsk praksis. Så jeg liker ofte å kalle meg selv både da musikkforsker og forskermusiker, fordi jeg jobber da både med analyse og syntese eller skaping av musikk.